Film. Ja. Ey, wer? Ja. Bam! Der fra Eirin. Det fikk. Ja, fett bra den her. Bra gave, Camilla. Bra gave. Åh, Paul, det var fett kald. Gå nå du og sjekk. Nei, ingen går og sjekker det der. Nå står det lang pinne. Poke it. Det fort. Det røykbombe, eller? Åh, det lukter jo fjert. Åh, det er alt. Nei, det er kanskje blå farger. Ja, den er blå. Da kan vi fyre opp inn. Det er blå farger. Her er vår investering. Oi!